Halla folkens, Jonas Lier, født 6. november 1833, Motsund. Jeg er forfatter, men blir kalt hjemmes dikter. Helt sykt, ass. Jeg hører til i gullalderen, norsk litteratur, sammen med min gode venn Bjørnstad Bjørnson, Alexander Kielland og Henrik Ibsen, faen meg syke folk, ass. Jeg er kjent for de fire store forfatterne fra tidsepoken i realismen. Ja, jeg er embetsmennssønn, og vokste opp i Hokksund og i Tromsø siden jeg var 5 år gammel i 1846. Ble sendt til Fredriksvern for å utdanne meg til sjøoffiser, men jeg måtte slutte for jeg hadde dårlig syn, ass, og strøk på opptaksprøven dessverre. Jeg giftet meg med kusina med Thomasine Le, fy faen, han drygg dame, ass. I 1859 skjedde det da. Jeg trodde jeg tok juridisk eksamen i 1858. Jeg og Thomasine fikk 5 barn. Nå er det litt dumt da, for 2 av dem dabba etter hvert. Jeg var romanforfatter og greier, så ha det, gutta.